Vi lever i en verden med stadig voksende befolkning. Ifølge FN vil vi være 9,7 milliarder mennesker på jorden innen 2050. Hvordan skal vi sikre nok mat? Svaret ligger i havet. 70% av jordoverflaten er dekket av hav. Samtidig kommer mindre enn 2% av maten vi spiser derfra. Det ligger et stort potensial i å utnytte havets ressurser bedre. Havet inneholder nemlig et mangfold arter som vi i liten grad utnytter i dag, spesielt lengre ned i næringskjeden. Men for å høste og utnytte disse, behøves avansert teknologi. SFI Harvest skal utvikle nye metoder for å kunne ta i bruk flere av havets ressurser, og dermed løse disse globale utfordringene på en bærekraftig måte. Forskere skal sammen med fiskere, biomarin industri, teknologileverandører og interesseorganisasjoner dra nytte av Norge som ledende havnasjon til å utvikle en teknologi for bærekraftig høsting og foredling av underutnyttede arter på havets dyp. SFI Harvest vil i de kommende årene markere seg med fremragende teknologi-innovasjoner.